Hei og velkommen til en ny video på min kanal, Fargo fra 2014, sesong 1. Har med seg Billy Bob Thornton og Martin Freeman i hovedrollen. Andre som er med, det er da Allison Tolman og Colin Hanks. Billy Bob Thornton spiller da karakteren Lorne Malvo. Og han er da en leiemorder, og handlingen tar plass i Bemidji, Minnesota, og påvirker samfunnet ettersom forsikringsselskapet Lester Nygaard, spilt av Martin Freeman, med sin ondskap, vold og bedrag, og i mellomtiden så samarbeider nestleder Molly Solversson, spilt av Allison Tolman, og delut politibetjent Gus Grimley, spilt av Colin Hanks, for å løse en rekke drap de mener kan være knyttet til Malvo og Nygaard. Og Bob Odenkirk synes de gjør en god rolle her, han spiller da Bill Oswald, altså politisjefen, for hele saken da. Og jeg synes Bob Odenkirk gjør en veldig bra rolle her, og jeg må si faktisk at dette er en fantastisk krimserie, altså det er 10 episoder, og det er fra sesong 1 til sesong... Ja, det har vi i spill nå. Sesong 1 har 10 episoder, og ja, jeg elsker denne sesongen her, altså det er 10 fantastiske episoder, det er jo... Han Billy Bob Thornton spiller fantastisk her som leiemorderen, selvfølgelig. Altså, han spiller da Lorne Malvo, leiemorderen, som er litt av en karakter. Altså, han er så grotesk, og han er veldig slu og litt sinnsforvirret også, tror jeg. Fordi at han er ganske gæren i denne sesongen her, så ja, han var veldig badass, han Billy Bob Thornton, og... Jeg digger jo Billy Bob Thornton, altså, jeg har sett den i Armageddon har gjort, og mange andre ting. Han var også med i tv-serien Goliath, miniserien som vi så på Amazon Prime. Veldig bra serie, krimserie, og jeg er veldig sansen for Billy Bob Thornton, altså. Altså, Matt Damon, Billy Bob Thornton, Kevin Costner, Kiefer Sutherland, selvfølgelig. Og Denzel Washington, det er så gode skuespillere, jeg digger seg skuespillere der, og spesielt Denzel Washington er veldig bra skuespiller, og... Men altså, Billy Bob Thornton også, han er klasse, altså. Altså, alt det han gjør er bare så bra. Mimikken hans, troverdigheten hans, alt stemmer med det han gjør, da. Han er så troverdig her, og Martin Freeman også spiller jo da, selvfølgelig, han... spiller Lester Nygaard, forsikringsselgeren da, og han begynner å jobbe med han Lorne Malvo da, for det skjer jo ting her i serien. Jeg vil ikke spoile så mye, jeg vil helst at du som ser denne videoen her skal se denne tv-serien selv. For som sagt, det er 10 episoder bare i sesong 1. 10 episoder, men det er 10 fantastiske episoder. Så jeg vil ikke si så mye, jeg vil råde deg til å se sesong 1. Jeg så Fargo på Viaplay. Det er alle tre sesongene. Og jeg har jo sett filmen Fargo med Steve Buscemi og Petter Stormare fra 1996. Veldig bra film. Film av selvfølgelig mesterfotografen. Han... What is his name? Roger Deakins. Der kom han. Roger Deakins. Som er min favoritt filmfotograf akkurat nå. Han filmet jo den filmen, så se filmen fra 1996. Det kan være litt lurt å se den, fordi at pappaen min har nemlig sett filmen fra 1996, og derfor han anbefalte han med til å se filmen. Og foreldrene mine har jo sett Fargo, sesong 1 har de sett. De har sett sesong 3 også. Sesong 3 har med seg Ewan McGregor i hovedrollen, og han spiller jo to tvillingbrødre da, gjør han. I sesong 3, så jeg kommer til å se sesong 3 også da, selvfølgelig. Og sesong 2. Men Fargo sesong 1 er fantastisk, altså. I anbefalen av sesongen her, så den får en sterk 10 av 10 med. Dette er en fantastisk sesong, og det er en start og en slutt, og konklusjonen er så dritbra, og jeg anbefaler virkelig denne serien her. Denne sesongen her anbefaler, så yes, dette var min anmeldelse av Fargo. Hvis du likte denne videoen her, filmen her... Hvis du likte denne videoen her, gi en like og abonner på kanalen selvfølgelig, og så sees vi i neste video. Ha det bra!